President. Vår revidering av budsjettet står i dramatisk kontrast til det som skjer utenfor det greske parlamentet, det som skjer utenfor delstatsparlamentet i Barcelona, og de landene som for øyeblikket sliter med å få en økonomisk politikk som er bærekraftig for fremtiden, og stabilisere sine egne lands økonomier. Det betyr ikke at vi er i en helt annen situasjon, at vi på alle områder skal late som om vi ikke berøres av de tingene som skjer rundt oss, eller at noen av de kreftene og de utviklingstrekkene som er andre steder, har en betydning. Det er derfor vesentlig å sørge for at vi har en ansvarlig, langsiktig økonomisk politikk. En ansvarlighet som dreier seg om å sørge for god husholdning, eller som finansministeren pleier å si det, at vi passer på huset eller husholdningen vår hver eneste dag, men også en langsiktig økonomisk politikk som sørger for at vi hele tiden går de riktige skrittene, som gjør at vi kan finansiere og utvikle velferdssamfunnet vårt sånn som vi kjenner det. Da er det mange utfordringer som vi kan gjøre mer med og gjøre bedre enn det som avtegner seg i den revideringen vi har nå. Da er det noen av de skrittene som gås i feil retning, og noen av skrittene som ikke er store nok for at vi kan sikre det norske samfunnet for fremtiden. Høyre har definert sin visjon for det norske samfunnet, og det er et samfunn som har muligheter for alle. Det var en visjon vi definerte for å sette sammen behovet vårt for å skape et mulighetssamfunn, der vi faktisk kan dyrke menneskenes evne til å skape utvikling, lage en bedre offentlig sektor, utvikle arbeidsplassene sine, skape nye bedrifter, sørge for å bruke det kreative, med det faktum at ikke alle kommer til å klare det, og at noen kommer til å trenge mer hjelp, og at derfor mulighetsrommet skal være der for alle. Derfor har vi også systematisk vært opptatt av de spørsmålene som gjør at vi har klasseskiller igjen i vårt samfunn. Og det største klasseskillet vi har i vårt samfunn, og som har vært voksne, det er mellom de som står utenfor arbeidslivet og de som er innenfor arbeidslivet. Alle statistikker som vi begynner å summere opp på ulikhet i vårt samfunn, som dreier seg om annet enn bare å se på inntektsstatistikken, dreier seg ofte om tilknytning til arbeidslivet. Derfor er det noe av det viktigste vi gjør i de strategiene som gjør at flest mulig klarer i en lengre del av sitt liv å holde kontakten med det lønnede arbeidet. Derfor er det så utrolig viktig å ha et fokus på kunnskap i skolen. Kunnskap i skolen og det å løfte norsk skole er kanskje kjernen for om vi skal klare å ha et samfunn med mindre ulikheter i årene fremover. Det å investere i hvert enkelt barn er det viktigste vi gjør for å investere i fremtidens evne til å løse utfordringer og for at flere klarer å beholde jobben. Det å investere i hvert enkelt barn i dag dreier seg om å gå de rette skrittene. På noen områder så går ikke dette budsjettet langt nok. Replikkordskiftet mellom Jan Tore Sanner og finansministeren så påpekte jeg ett av de områdene som er en utfordring. Alle vet, og jeg mener at i hver eneste skoledebatt vi har der, så er det etter hvert en enighet om lærerens kompetanse og læreren i klasserommet er det viktigste for nå å oppnå bedre kunnskap i skolen og løfte alle elevene. Likevel så går altså ambisjonsnivået på etter- og videreutdanning for lærere ned i dette budsjettet. Fordi man ikke har hørt på det Høyre har sagt gjennom hele det siste året, at den måten regjeringen har organisert på det ikke er bra nok, og da kommer vi ikke til å nå målene våre. Det kan altså ikke ta 30 år før dagens lærere er oppe på et etter- og videreutdanningsnivå som gjør at de selv opplever at de har fått det tilbudet de skal ha, men det gjør det med regjeringens ambisjonsnivå. 70% av norske lærere mener de trenger etter- og videreutdanning for å mestre og gjøre en bedre jobb i dagens klasserom. Det vil ta 30 år å nå det målet hvis denne regjeringens ambisjonsnivå. Derfor må vi ta større skritt på de viktige tingene som gjør at norske barn møter en bedre skole. De viktige skrittene som gjør at norske barn møter en fremtid hvor de ikke ramler ut av arbeidslivet fordi kompetansen deres ikke er god nok, og som gjør at de kan jobbe lenge i vårt samfunn fordi vi kommer til å trenge det. Derfor så er det disse små skrittene som kanskje i dag er den viktigste investeringen for fremtiden. Det å sørge for den gode skolen, den gode læreren.
Det å sørge for rom og mulighet til å satse på kunnskap og kompetanse, og det derfor Høyre har gjort det til en av sine desidert viktigste saker. Da åpnes det for replikkordskifte. Martin Kolberg første replikant, deretter Inga Marte Thorkildsen. Kolberg. Ærede president, norsk politikk preges jo av to grunnleggende trekk. Det ene at vi har en samlet regjering på sitt 6. år, og en tydelig splittet opposisjon. Denne debatten demonstrerer også det. Men alle vet jo at en alternativ regjering og en alternativ økonomisk politikk som vi drøfter i dag, handler om et samarbeid mellom Høyre og Fremskrittspartiet. Erna Solberg, slik jeg forstår det, tar mål av seg til å bli statsminister i Norge. Og hun snakket nå veldig klokt, synes jeg, i sin tale om ansvarlighet og langsiktighet i den økonomiske politikken. Jeg slutter meg til de betraktningene som representanten hadde på det punktet. Men det oppfattes kanskje nesten som litt utidig på sett og vis politisk, disse stadige spørsmålene om forhold til FrP. Men kan nå Solberg kommentere Siv Jensens uttalelse om at handlingsregelen bør være på skraphaugen? Representanten Erna Solberg. Det kan jeg kommentere, for det jeg uenig i. Jeg mener handlingsregelen et viktig politisk instrument for den langsiktige økonomiske styringen av det norske samfunnet. Men det også viktig å huske at når vi innførte handlingsregelen, så gjorde vi det på noen premisser som denne regjeringen har brutt. Og premissene var klar og tydelig. Premissene var at vi skulle ta mer penger inn i norsk økonomi, ikke for å forbruke det i dag, men for å investere for fremtiden. Denne regjeringen har ikke gjort det. De har brukt mest penger på å forbruke i dag av de pengene de har tatt inn. Og derfor synes jeg man kan godt arrestere andre for pengebruken, men jeg synes at det på tide at regjeringen begynner å se. De bruker ikke disse pengene til å forbedre konkurranseevnen vår. De bruker de ikke til å investere i utdanning. De bruker de ikke til å investere i forskning, og derfor faller vi på alle internasjonale rangeringer av dette. Det et faretegn for norsk velferdssamfunn i fremtiden, for da ødelegger vi faktisk for mye av det gode som i vårt samfunn, så vi ikke får det til. Neste replikant Inga Marte Thorkildsen, deretter Per Olaf Lundteigen. Thorkildsen. President, et annet viktig politikkområde som Høyre har sagt at de er opptatt av, det klimaspørsmålet. Det ble ikke berørt i innlegget til representanten Solberg, men jeg tar ikke det til inntekt for at det ikke er viktig for Høyre. Tvert imot så ønsker jeg å få en bekreftelse fra partiet Høyres leder om at klimaforliket står ved lag, og at innspill som for eksempel kommet fra næringspolitiker på Stortinget, Frank Bakke-Jensen, ikke representativt for partiet. Kan Høyres leder her og nå bekrefte at Høyre står på klimaforliket, og vil gjøre det uansett neste år, eller uansett hva som skjer etter neste valg? Og kan hun også bekrefte at det viktig at Norge tar sine forpliktelser, og at om lag 2/3 av forpliktelsene skal tas nasjonalt? Solberg. President, Høyre står på klimaforliket, og vi har sagt at det utrolig viktig for fremtidige generasjoner at vi også både internasjonalt, men også nasjonalt sørger for at vi gjør noe med klimautfordringene. Og så det sånn at representanten Frank Bakke-Jensen en god representant for Høyre, og det han faktisk sa var at han mente at klimaforliket ikke kunne være til fortrengsel for å kunne utvikle mer industri i Norge. Det mener vi også at det mulig innenfor det klimaforliket vi har. Og det kan man også se på det artikkelen som skrevet av Nikolai Astrup og Frank Bakke-Jensen etterpå, hvor vi mener at det fullt mulig. Det for eksempel fullt mulig hvis det skulle vise seg at dette aluminiumsverket til Alcoa lønnsomt av andre grunner, så det fullt mulig å si at det kunne vært et område hvor vi hadde vært med på å bekoste CO2-rensningen fra statens side. Da hadde vi løst det innenfor klimaforliket. Det ville vært en bedre løsning enn det prosjektet som for eksempel nå på Mongstad, og som tatt ut i tid og tatt ut i tid. Så vi må på en måte ha en mulighet til å være fleksible. Hovedutfordringen at det gått en tredjedel av tiden siden vi vedtok klimaforliket, uten at regjeringen har kommet tilbake til Stortinget med hvordan vi skal gjennomføre det. Det den største trusselen mot klima. Siste replikant Per Olaf Lundteigen.
President, et sterkt næringsliv helt avgjørende for å finansiere ethvert samfunn. Og Norge har en økonomisk evne til å gå litt foran i å modernisere blant annet norsk vareproduserende næringsliv, slik at den kan ta større hensyn til naturens tåleevne. Fremskrittspartiet har i replikkordskiftet her tidligere sagt at den for å øke avgiftene på fossilt, ikke fornybart karbon, altså bruk av olje, gass og køl, samtidig som en vil øremerke avgiftene, og slik jeg forstod det, til klimavennlige produksjonsprosesser og til fornybare karbonkilder. Mitt spørsmål er Høyre enig i en slik bruk av avgiftspolitikken overfor fossile karbonkilder, og en enig i at den skal øremerke det, noe som vil være en helt nyskapning innenfor norsk økonomisk politikk, president? Prinsipielt så mener vi at karbon og utslipp skal prises. Det det som ligger i forurenseren skal betale. Så det ulike prisingsmekanismer. Det at vi har et kvotesystem en prisingsmekanisme som store deler av norsk næringsliv innenfor, og dermed skal betale en pris for det utslippet de har. Så mener jeg at det bekymringsfullt at den prisen faktisk i dag på det europeiske planet for lav i forhold til det vi hadde forutsatt, for å kunne få til de klimaeffektene vi skulle ha. Men med høyere økonomisk aktivitet i Europa, så vil sannsynligvis den prisen etter hvert gå opp. Så det sånn at vi ikke fjerne fra å øke CO2-avgiftene på enkelte av de områdene som utenfor kvotesystemet, for å prise karbon på den måten. Men vi skal jo nå gå gjennom hele denne klimakurpakken. Vi venter på hva regjeringen kommer med, og da vil vi gå gjennom systematisk på hvor vi skal vri disse avgiftene. Men vi altså generelt ikke tilhengere av øremerking av disse avgiftene. Det tror vi ikke nødvendigvis den beste løsningen.